Husker du da jeg klikket, Fredrik? Ja. Husker du det? Det er nytt siden, det. Det var jo voldsomme greier. Dyttet det også? Ja, det gjorde det. Det var ordentlig dytt, men... Nei, det var... Hei! Hei! Velkommen tilbake. Folkens, altså, fin posisjon deres, så er vi... Setter vi i gang snart. Mm. Går det bra? Veldig bra, ja. Så fint. Ja. Du, hvis du trenger et eller annet, en ny pause, ja. Hva som helst, ja. Så ordner jeg det. Ja, ikke sant? Ja. Jeg ser fra det. Eller noe helt annet, hvis du er kok. nei, jeg tror det går fint, jeg ser. Ja? Jeg har hørt at det hjelper. Ok, så... ja, nei, det jeg klarer meg. Det vet du det. Everything good with her situation? Altså, jeg tror det ganske likt nå. Jeg har gått på kunstskolen. Jeg har fikset det. Det liksom, det null problem, liksom. Det ble bra. Du bare kjapp på den coke-greien. Det var bare vits. Ok, ja, ja. Jeg vet ikke om du tar det, så må du ofte bæsje mye mer. Ja. Rett og slett. Det skjer noe i magen. Ja, ok. Hei, folkens. Hei. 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 Går det bra her, eller? Her er det ikke noe problemer, altså. Nei. Veldig, veldig bra. Nei, så bra. Ja, nei, det var ikke meningen å forstyrre. Jeg skal bare hente det kunstverket jeg som sto her. Så, ja, ja, det har vi satt på kjøkkenet, så det kan jeg godt hente for deg. Ja, supert. Ja, men da stikker jeg bare på doa i dag. Ja. Ja. Hva faen? Hva faen er dette her? Hva faen er dette? Hva faen er dette? Hva faen er dette? Hva faen er dette? Wow, det var fint.